Det er god tid, nå det 50 minutter til start. På tid å komme seg ned til stadion. Ja, tidlig på. Ja, det skjer en bra fest ferdig. Ja, jeg ser det sånn. Gira, vi må gå videre. Jeg vet ikke hvor vann vi sjekker. Jeg gjør det tøft å komme videre. Jeg drømte i natt at jeg vant prologen. Må innholde. Nei, vi får se da. Noen skifter navn, og noen skifter statsborgerskapet. Magnus Kim var du i fjor, i år har du Magnus Bø, og i år har du norsk. I fjor var du sørkoreansk. Hvorfor? Nei, jeg er jo faktisk begge to fortsatt. Da. Kjør vi! Ryan Waugh Jackson, som går ut for Askerskiklubb og deres nye satsing Team Nord-konsult. En Quisle fortsetter å øke tempoen, han som ofte åpner hardt og sprekker. Her det motsatt. Ja. Enda var det litt dårlig tempo, og snurren frem, det veldig tett. Han øker på slutten her. Mannen med håret og skjegget som er lett å kjenne igjen, har gått et kjempeløp, 32,9. Oppe på bedre tider. Her er Kvistle da, som har broren sin som trener i dette Team Nordkonsult, som er en satsing rundt Asker Skiklubb med noen de andre klubber også. Det er mange sterkere løpere der, de har markert seg litt på sommeren nå, i Oslo Skishow i juni og så videre. Ser som han kommer rett fra Jamaica-ferie, men det gjør han altså ikke. Han har trent, så det holder. Ja, ah, det kommer jeg til å angre på. Er det vinnerskia? Så begynner vi klar nå. Nå er det ut av min kontroll. Nei, det var bra i siste. Men jeg har en tendens til å variere mye i form, så det blir spennende å se. I dag varierer det oppover, blir det bare enda bedre. One hour later. Er du trykk på skanner? Hver eneste spinsforlog, ass. Jeg tåler det ikke. Dette var sunt for deg. Det var bra for kroppen. Ja, vi stikker det. Ekstra vekk. Det blir en sidefest. Rolig, fornuftig kar, Harald Esper Amundsen, ble hyllet da på i Asker da han kom hjem med to VM-gull junior i over, eller Goms i Schweiz forrige vinter, sammen med søstra Hedda. Altså da med Erland Kvistle. Det mye vilje i Erland Kvistle. Vi skal få smake Amundsen. Fornøyd? Ja, jeg fornøyd. Det var mange som har gått ganske bra. Det stas. Nå det inne og teire med noen potetlefser.